Gåan dagen. Hører man meg? Gåan dagen. Vi og nästan vi att börja möte för alla attarli så vi tar en 2-4 minuter kanske till att folk kunde komma fram och i höllarna. Men det är väl gott om vi kommer så tatt på scenerna som möjligt, men gev du tog vi har några minuter och vi börjar till en löta som är akkurat lio uppe i Risastovo. Det är faktiskt nu må få hövet till att komma ner här i höllarna. Så det gånger nog 1-2 minuter och vi börjar. Och tid som stand upp i balkongerna. Ger sig välkommen nyår. Man sitter nog frejast nere av vattlen. Stålarna nere av vattlen är nog frejare jag sitter i än i skranningen. Och är det näkar som har törv av tektmalstaltje så vill det bäge hetta möte och möte klockan 6 tolka. Och det har varit fint om att tickare vinster så att det gäng in mot scenerna. Här är plats till tickon som kunde sitta till som har törv av tektmalstaltje så får det ösne till vi. Så vid jag kommer att tro om en 2-3 minuter tar i folk av att finna sett sig åter. Ja. Hjertelig velkommen alt sommer i høttene vid Tjattner og samfunnsstevne 2025. Det er deilig å sitte at det kunne til dere så mange som kommet her og en leier av 17. part. Det er frøy dere. Høyde stevne er søke først rydgjegods som er tidlig ur Matteus evangeliet kapitel 6. Møte og det som vi har kallet det som et møte for alt atterlig skipa såleis at vi får synja sammen, sanger og kaur. Og så får vi da høre en søvo fra Anno Simonsen. Så her, og vi får også høre en sang, eller 2 sanger faktisk, fra nøkron Erlo og døtren henne, Sigrid og Maiken. Og så får vi da også høre en tale fra Magnus Gunnrim. Og møte vil være nok lio om klokkan 4. Møtene vil være strømt, som alle hine møtene av samfunnsstevnene, og tid kunne nå, hvis det har omkring hjemme ved hos, sms'er, at her er en strøyming av ebenezer.fo. Her kan man fylge vi. Og dette er nytt for dere, og i Ebenezer er vi Tjattner, så vi skulle vende dere med nødgjør omstøver, men vi tar gode omstøver, og her er vesene, vi tar neggveser oppi av balkongen, så er nekker tarva tog etter at de kom inn og i Tjattner, her er neggveser. Og skulle det bare så at vi må rymme, jeg var en til vant av det ikke, men skulle det være så er det gode ryminger vi skifter, ikke etter de grønne og mannen om man for ditt nær, bare på balkongen her, og at han for dere, og faktisk nere av gulven til mine venstre, ja, tikkere venstre og mine tikkere høyre. Vi får at börja vi att synja en fellagssang. Gjør så vel, Erla. Ja, deilt å sødja dere alt. Vi får börja vi att synja sammen som en førver goddomskjelta. Ni leser Jesus lät av perlepost.
Vi var sittande så folk kunde finna sig plats ända första sanchen. Vi får att lägga lötna framför Herren och börja lötna vid bön. Himmelskärre, vi tackar dig för öll ung, gammel, öll som kommet nian här i chattner i dag, och vi ber om att du vill være mittel okkon, og at du vill sikna okkon, og at tutt år vil grøtt boa, og i søvo, sanche og talo. Jeg takkar deg for at vi har mulighet frutt i okkar landi at kunngjera te og tunn kærlega til okkon. Tu som ikke ønsker at nekar skal fortapast, men at vi øll skulle komme til omvending og til frels. Jeg ber for Sanche, jeg ber for søvo, og jeg ber for talo, at det må være tær til æro, at du vil lytte opp, og at vi sørger til stauran. Vi legger okken ødle til dine henter, og vi ber om dine sikning, og at du skal virke vid tunn anda og kraft, og tutt år taler og i det. Amen. Så halda vi av fram av Sinja. Ja, vi får synge tvær sanger sammen nå. Den første kunne vi finne en vin som Jesus, ikke ein. Og det noe som vi sier om at det så hvis bøttene ikke ordentlig vet, da vi synger et eller annet, så må du synge ordentlig her. Ikke ein. Ok? Er du klar? Ordentlig godt. Kunne vi finne en vin som Jesus. Og det vant kunne resten dere nå.
vi halta fram vid nummer 805. Öttast ikke det vittar, vil ikke motvallen i til en god. Stemmer jo. Er du klar? Tusen takk til John så vel. Nu får Anna at fortelle henne søve for dere. Takk glede dere ordentlig enn jeg vil høre. Hej, hör du med? Yes, här är jag och så är allt så gott. Dåligt. Dåligt att synka så många. Jag får så att fortælla en söv för dig. Och som långt är sagt så höjde AS möte någon dag. Det här var en iveskrift som heter Søke først rujtjegods. Och det är en vers som ständer i Matteus. Det ständer så löjes. Når jeg søker først, rujtjegods og rettvis i hans herre, så skal alt dette være givet tikkun omframt. Og hva betyr så det? Det var tog at jeg har hette vimmer som jeg har. Her er det en krukka. Hette kan være mynte på okkara liv, eller okkara det, hvis jeg tok som det. Og her ser krukkene, her har vi rujsøy. Så det er ikke sånn at det er spikket litt. Men så hvis det tok som okkara liv, rujsene tar på alt det som vi gjør gjennom dagen. Vi får opp og gjør oss klar til å få skola og badnager, og vi etter, så spiller vi viner, som vi får skola, som vi kjører utrått. Jeg vet ikke hva det gjør, men alt mulig som vi gjør hver dag, det gjør vi. Og så tar jeg dævren i livet. Får alt vi ordentlig. Vi får det største vi. Alt er plass for øyne og ruselsrett, ikke det? Ja, så løs. Så er dævren her. Så kaska om kvällen så också att glömde simpelthen att köra god in här. Så är det kaska skunda vid dockorna byarn för sång.
Kanske onkel läser en söva, kanske onkel skinkur, och jag vet inte vad annat gör. Kanske onkel huxar också om god till sörst. Men så hvis man ska liksom få låt av dagen, så gånger det upp. Vi får slett allt oj. Men som i vers de säger till, hva nu hvis vi kører god først? Ha? Så setter jeg hva vi bor på her, klart, så det er det som sitter så. Yes, det er fint. Hvis nu vi kører god først, hvis vi ber og søker han først, hva skal lese først? Hva skal synge noen sang? Og hva skal velge vi det gjøre det som er rett? Alt mulig, hvis vi takker god ved dere liv. Og så gjør vi alt annet som vi blir å gjøre. Vi etter, for opp, skola, badnager, og spela med viner, og kjøre utrått, og alt annet som vi nå ønsker å gjøre. Og får vi det sørste røyse jo i. Får alt vi, atlan, det er vi. Ja, det då så jag på en till lång. Jag alltid till mig ska vara mer därför jag Magnus Berg har Ruiz han ska tala här men kvar låt jag. Och nu checkar. Ta vi köra god fest så ger han oss någon allt annat omframt, ha? Och utifrån häson så får jag fortälja tvär händingar om en man i Gamla testamentet som heter Josafat. Och det var mindre här på skärmen. Ha? Vi kan läsa om Josafat och i 17 krönikebok, kapitel 18 och kapitel 20 som heter söner som är fortäljer i Rom. Josafat, som jag känner han som kong, till att han sökte god fest. Han spurte god fest. Men då var det inte alltid lika lätt. Och det är det som vi får höra om nu. Så kommer första söva. Josafat, de gått här det första myndena först. Josafat, han åkte en syster. Och hon var gift vid en man och någon här, som konge någon. Och Israels konge som heter Akab. Och en dag igen så kommer Akab in till Josafat och spyr, vill du inte komma vid mig och krutsch i möte Ramot? Josafat svarar jag, jo, självande kommer ju vi. Och det ständer så, som to, så är, som folk tukt, så folk mot. Men, säger Josafat, Akab, hever du spurt god, fist, og vite hva han sier om dette. Sier Akab, jeg tror meg så reallig til å spørre i Gamla testamentet, hørte de ikke bøyplene så løsner så vidt hevene. Så de brukte profeter som fortalte dem om Guds ord. Jeg tror meg så til å spørre profetene, så de forteller meg omgang til noe godt. Gud sier omgang til noe godt. Det er alltid gale ved du som jeg gjør. Josafat sier nok at ikke sier så løs. Spyr god først, og vite hva han helder om etter, og vi skal føre krutsch. Hvis du går neste myndene. Akab spyr først 400 ære menn. Hva halda ditt? Helder du det er godt hos godt og herjer ramot? Før det genga vel, og alle disse mennene sier, ja, det er godt hos godt, ferdig bare, det er før det genga funnt. Men så minner Josafat atter Akab opp, hev du spurs god, eller hev du spurs profeten? Ok, sier han, fær så etter Mika, profetet, hvis du går neste mynd, fær så etter honom, så spør jeg vidt hva god sier til dette. Sier Mika, profeter, hetta sier god, derfor ikke gega vel om du først krutsch. Om du først løy på A, så først du har dodja. Akab konger, du først har dodja om du først krutsch. Akab gjør øvrs. Jeg visste det alltid. Det er alltid gale da jeg spyrer god om ra. Sett Mika i fengahus til jeg kom i heimat. Men Mika, profeten sier, kommer to atter i ødlungåen, så har god ikke tala i kjøkken med. Og vite at det er hvert, hvis du går neste mynd, Akab og Josafat velja allikevel affæra ved krutsch. Og det gikk så løsner som god har sagt, Israels konger Akab døye i barden. Nekka etter hans hendingene,
Så sitter Josafat efter hemma i Hasatte synen i Jerusalem. Nu kommer Boberer. Vi er honalien tøyenden. Josafat, og en mega kjempestor risa herre kommer imot i okkon fra landet og hinnemen. Han kommer imot i okkon. Josafat, du måste gjøre okkurst. Prøv hva det neste myndene suttja det her nere. Han kommer, han marscherande, og folk er bench. Og det stender i Bibelene at Josafat gjørst også bench. Hjelpersleser og benchen søker han god først. Han får bia. God, du måste hjälpa oss. Vi klarar slett ikke bøyes med den som kjeppe store her, noen som kommer med til oss. Du måste bjerke oss. Følge, de hittar til kongen, og de suttja av kongen byr. Og følge, begge stor og små, søker god. Knapplega, mitt i ødelnesen råkanon av folkon, så kommer en annan profet fram og står fram og taler til som Gud sier. Og sier vi Josafat, lusta etter hva Gud sier, ikke være benchen. Nå kan gå akkurat neste mynden her, sender jeg. God skal vinne henta bardagen 4 dykken. Til skulle ikke bergast, til skulle bare standa og hitja etter hvordan Herren godtykkere bjerga dykken. Wow, Josafat og falske, de gledes og vekknast. God hever ikke glemt det. Og Josafat, han gjør det. Han fettler faktisk ned og knæ til gjerder og legger seg å tilbya god. Og falske ser kongen og gjør det samme. Tulja, morgen etter, den kjempestore herren av ved umot. Da man ukrutsk. Ved umot Jota, Josafat er konger. Og Josafat minner falske. Trykk ved tog som Gud sier, så skulle det være standant. Vanliga, tar man for krutsk, så sendte man ofte gåar, sterskar hermenn fremst, og ofte var det en herrhøvdinge som bestemmer og løtte krutske, så tjekka 8 og visste hva det skulle lage seg, alt skulle være fram. Men Josafat sendte sangarer fremst. Låsangar. Hesfalsk her. Sendte de fremst. De, hvis du kvar til neste myndene, kladder kvitt for det skyndjande, så sødde der, sunget der, lova herranon, til nøye hansara værer atlar over. Hette sunget de, og mye de kjenko og marsjera. Og vita tid, hva hendte nu? Det som så størslige, Jota, herren, Tjataimon, Josafat konge, kommer nyan og på hetjen, og hikker i hattene her som de skulle fære ned av, og gjør seg klarene fra krutsk, møte futjen da noen som kom gengande, så sutja de at nå ligger atler herren, den store, risastore herren, ligger der. God hever verger framan undan, og sjølver vunne bardagen, akkurat sånn som han hever lov. Det er veldig ganske drapelig søva, og så kan man spørre hva kan vi lære ur hes? Hvis du kvar til neste myndene bare. Jo, hvis vi lærer fra søvnen om Josafat, og hesen myndene som vorstedykken, så det viktig å søke god fisk i okkara liv. Og fytle til vi tog som god syre vi skulle gjøre. Vi bøn, vi lese, vi lære om han, og vi har fyllt tog etter. 8 å søke god om ra, og vite hva han sier. 8 annet å lusta og høyre, og trykk hva han sier. Og det 3 til å vise til i verset som vi har lært, og å velge å gjøre det som rett. Akab, han akta ikke god. Han hørte Mika profet boa, og avværet han at han ikke skulle fære krutsk, men han gjør det ikke, som det ble sagt. Han tror ikke. Han tok ikke ved avværelsene. Josafat, han søkte god, og gjør det som god sier,
Og god lett i honom øysene etter tro som han gjørt. Og i Rombranon, kapittel 6, vers 23, leser vi det vers som sier så. Til lønnen og synden djevor deie, men nage gava Guds evigt liv i Kristi Jesus. God, han lærer okkon og i Bibelene at vi ødel hava synda. Vi ødel hava bruk for det at være bjergaje eller frelst fra okkara synd. God sier at øyn og kvør som tror på Jesus være frelster eller bjergaur. Be etter at øyn og kvør som høyrer her, at hit trykva tog som stender i Bibelen. God avvarer okkar møte synd, og han ønsker at vi skulle vende vid til hans herre, og han ønsker øysene at vi skulle søke han først, begge stor og små. Selv om det kan være trobult, og ångte det kiksar, så kunne vi ommattende søke god, og han høyrer, og vi lønner okkon til. Så måtte god hjelpe okkon ødlån, at søkt han først, og det kan vi oppe råd og i livet okkara. Amen. Tusen takk for Anna, for hessa søvna. Vi hører vi om en god som veltjør og avgjør, og at vi skulle søke en god. Vi får nå åren, vi får høre två sanger fra Erlo og Sigrid og Maiken, så får jeg synge en felles sang som heter «Min god hin evige god». Og at han til hører vi två sanger fra Erlo, Sigrid og Maiken. Gjør så vel. Ja, vi sunker henda sangen i Gjørskvald i Eisne. Sinte nødtjer, potla lætjene og tøyta noen er så gode. Lad dere reise dere og stemme og «Min god hin evige god».
ja, vi tar det akkurat nu i sövene at under kunne hända att vi tryckva. Og vi tar det om en storan her som kommer mot Josafat. Og at han sendte sankarna først. Jeg vet ikke hvordan vel det klarer å gå i en kamp. Jeg er helt kjørt i tåret. Men da vi tryckva herran, så kunne under hända. Og den sankren som vi får synge nå, han er enskån, men han det mest til at tar man tror kunne underhenta, og så kommer nekka av hebraiskon at han har. Du har akkurat ikke hebraisk. Nei, vi do helt ikke men vi do akkurat dette, og det som vi synes jeg vet at det hva det er mest lov av herren om, til han har vunnet en stor sier. Akkurat som vi Josafat, akkurat som vi hørte. Er det ikke fantastisk? Jeg visste ikke at Anna for å si hans og søvende, og hun visste ikke jeg for å synge henne sangen. Altså, Gud, han kan gjøre fantastiske ting. Så vi får synge When You Believe er hos Sigrid og Maiken. Many nights we've prayed with no proof anyone could hear. In our hearts a hopeful song we barely understood. Now we are not afraid, although we know there's much to fear. We were moving mountains long before we knew we could. There can be miracles when you believe. Though hope is frail, it's hard to kill. Who knows what miracles you can achieve when you believe somehow you will.
Och jag tar i det blev lust att vi skulle synja i det och här stod Erla och Sigrid och Maiken skulle synja och möta någon för öll attarlig kanske onkel långt och jocken skor kvar i färvisen här. Så ser det Maiken alltså är det dött den Maiken eller det mamma den Maiken. Är jag sån spontan jag också aha för får vi inte bara mamma upp och synja vi också. Så det har vi just vi tar bara locka mamma upp i bulten här bara när. Och vi får synja en sång rätt. Och i boken är nummer 1124. Han så och med alla penner. Han säger jag börjar komma att få texten upp. Kom som till nu till Jesus. Han. Og om vi er glad, eller om vi er kjent, eller om vi er benchen, vi sunker Jan i øttast ikke. Jeg er vittar, vi er ikke motfattelen, jeg er godtøyn. Og vi har hørt om at Gud kan gjøre under, tar vi bare trykk på han. Kom til Jesus, og han sier hva det er. Hva du hører på hjertet. Jesus vil så gjerne vite hva du er til. Han vet det langt om, men han vil at du skal se det vi gjerne lykke. Så vi får synge enda sangen sammen. Og vi har teksten på her med henne. Kom som du är nu till Jesus så som i vanträck ver blind blåa som rann ur hans sargon bjärgar från allare synd lägg dig i frälsarens armar på kul och tär får vi hans bröst hör som
Det kommer jag Magnus att tala och be. Ja. Ja. Hallo. Gåan det alt sommål. Meina fra sett, prøve gåan det alt sommål. Det så godt å være her. Takk for at jeg kan være her sammen med deg. Jeg øyelig glad for å være her. Etter en underfått løte her til. Fantastisk sanger. Takk for det og fantastisk søve. Rujtjegods, søkje fyrst rujtjegods til som vi da har hørt, i beskriften til disse stevnene. Etter 4 år, søkje i første år. Legg merke til at søkje stendur her et i endanen. Til å si at det stendur i båsått, altså et sagnår, som ber og ser øyne bå. Jesus gjever taimon som lusta, øyne bå om å søkje rujtje Guds. Og sprotten, han brukar øyne i årene at løyta til, eller at færa til, at venda seg til, at løyta opp rujtje Guds. Legg så mest til at neste året det er søkje fyrst rujtje Guds. Det vil si at rujtje Guds øyer at komme fyrst framom allt annat. Det øyer at hava hakst og rævfesting, og så gjerne komme til 3 og 4 årene, sier rujtje Guds, altså søkje fyrst rujtje Guds. Så kommer spørningen. Hvert er rujtje Guds? Hvert er rujtje Guds? Nå at søkja, at løyta til onkran eller til okkurst, det skiljer vi. Og kanskje doa vi døysen. At rævfesta øyt fram om et anna, velja til fyrst, det skiljer vi og doa vi øysen. Men hvert er rujtje Guds? Og etter er en øyla større spurningur, hadde sjálfur, og vi tar sjálvan ikkje tøy. Og mekna og heldur at svære hesson spurningsnum til fullnar og i det. Tøy, rujtje Guds kan hava imiskan tøytning, alt etter hver og skriftene, ta vi omtala, og i hverjon samanheng ta vi omtala ui. Men ivskriften til stevnene er tidsen ur Matteusar evangelium, så hugsa vi byrja her. Evangeliet til Matteus det er fyrsta bøtjen i Nødja Testamenten. Og man kan si at det er et godt sambindingarlig mellom det gamla og Nødja Testamentet. Til Matteus, han røyner at vise av at Jesus er Kristus. At Jesus er Messias, som profetene taler om i Gamla Testament. Han blir bøyna vei. I Matteus kapittel 8, vers 8, sier han så løs. Attar til Jesu Krist, sonar Davids, sonar Abrahams. Matteus, han er trutjar tilvisningar her. Jesu Kristus, kommer fra griska orden Kristus, mestjer in salvai. Og Messias er øysne in salvai til et hebraisk ord som profetene er brukt og det i Gamla Testament brukt. Jesus Kristus er Jesus Messias. Så helder han fram og sier sonar Davids og sonar Abrahams. Legg mest til her at Matteus, han tørver ikke for atter til Adam. Han sier først, sonur Davids. Etterkommer ikke David. Mesher, han er av kongaat. Og så er han at han er sonur Abraham. Altså han er jød. Så han legger hardt ut. Og i første kapittel, i første vers, han sier, Jesus, het er Messias. Han er jøde. Og av kongaat, hetta er kongur
kongarna. Kongur jødarna. Og tar vi kommer inn i kapittel 2, så leser vi de vismennene som kommer Østerlund. Og hva det tar spyrja? Spyrja, hver kongur jødarna? Og inn i kapittel 3, så leser jeg om Johannes døybaren. Hva sier han? Han sier, vende vi, hvor du rujtje himmelrujtjes komme nær. Matteus lyser, vi så ikke etter jøkken om Matteus er evangeliet, han lyser Jesus som en kong. Og som kongren, han hever et rujtje. Året rujtje, det brukt flere enn holdt trusferer bare i Matteus er evangeliet. Og just dette, om kongen og rujtje himmelrujtjes, eller rujtje Guds, så gjør vi det også i fjallapratikene som begynner i kapittel 5, helt fram til og vi kapittel 6. Skal jeg gjøre en rønt å koka bådskapen i fjallapratiken nyer i en setning, så kunne det gjøre noe såløs. Det er mulig. Jesus lærer folket hva det som er at ei kjenna teg som høyra til rujtjegods. Jesus lærer folket hva det som er at ei kjenna teg som høyra til rujtjegods. Han lærer teg som lust av etter honom ta, og han lærer også okkom i det hva det som er ei kjenna teg, ei kjenna okkom som høyra til rujtjegods. Han sier med manna i kapittel 5, vers 3, han sier, «Sel henne fatøkke og i anda, hvor du rujtje himmelrujtjes torra.» Vers 6, «Sel de som hungra og tysta etter rattvis, du de skulle være metta.» Vers 9 sier, «Sel de som får fri og lea, du de skulle kallast bøttengods.» Vers 20 sier, «Sel de som ætsøkt for rattvis skuld, du i rujtje himmelrujtjes torra.» Vi er tysta og hungra etter rattvise, sier Jesus. Han etjer okkur til at liva et liv i en hagre standard, eller søkja et hagre rattvise, og i mån til tar skriftlærde og fariserene som var her. Jesus, han kan også være sin her, sin kontant. Han sier, i kapittel 5, vers 20, såleis. Jeg sier tikkun, rattvise tikkar ikkje mætare enn rattvise hina skriftlærd og fariserene, koma til alls ikkje inn og i rujtje himmelrujtjes. Da skriftlærd og fariserene, da var så opptikkner av sin egna, eller at søkja sitt egna, at bytja opp sine egna støv i samfunnet for å vise folket at tar våren ekka helt særligt. Men Jesus sier at dette ikke det som at ei kjenna tikkun og høyra til rujtjegods. Rattvise tikkar øyre vera mætar, det var større enn rattvise hina skriftlærd og fariserene. Og som vi kommer inn i kapittel 6, framhalt av fjallapratikene, så kommer vi til vers i beskriften av 4 stevnene. Og her i kapittel 6, så tåser Jesus mellom annet om gerandes deg, gerandes liv. Han tåser om stor. Han tåser om hva skal vi äta, hva skal vi drekke, hva skal vi være i. Og så leser noen vers ur kapittel 6. Det fra vers 31, Matteus kapittel 6, og fra vers 31. Her sier Jesus, «Du skulle ikke stora og sia, hva skulle vi äta, etla, hva skulle vi drekka, etla, hva skulle vi fære i? Etter ötlun slukun søtja jo høydninganis, og himmelske færi tykkara vøyt, at det kunne tørvar alt dette. Nei, søkje fyrst rujtjegods og rattvis i hansara, så skal alt dette være givet tykkun omframt. Jesus sier at høydninganer, sier bare aller helst til de som ikke hører til rujtjegods, de som ikke tryggva, de hugsa mest om mat
og klæger, altså de arbeider for å vinne seg pening, så de kunne kjøpe seg mat og klæger. Etter det, og de søker, etter slukken, søker jo høytningene, sier han. Så løs har ikke vært til åkken som hører til rydgjegods. Jo, det mest ikke at vi skulle glemme alt og mat og klæger. Det kunne vi ikke, det ble jo ikke til. Vi kunne ikke engang svenk, la nærkjen. Himmelske ferie til dere vet at de kunne tørve alt dette. Men vi øyer ikke at søke dette først, sier han. Hette det som jeg kjenner liv til høytning, og til noe annet som skal jeg kjenne tikkere liv. Her vi kom inn til vers 33. Akkurat gerande stavr øyer at vi er mestur av at vi søker først rydgjegods. Så legger han at rett i versen og sier og rattvise hansar. Vi øyer søker rydgjegods og rattvise hansar. Akkurat liv må være eikjent av at vi først og fremst gjør det som er rattvist. Det som er ratt. Det vil si at da vi fer til arbeids, da vi fer i skolen, da vi er hjemme, eller ute, vi er ensamme, eller sammen vi øren, og i okkara oppælinga, okkara bøttenen, hva det så er, som at det vi høyre rydde Guds til, suttjast atter i okkara løyve. Okkara gerande steg, at vi kvann det, lett okken etter, at være Kristus løyen, at vi gjev okken under hansara rydde og hansara vald. Jo, jeg halt ikke at dette bøye som Jesus gjev okken her, om å søke først rydde Guds, jeg halt ikke at dette er torført at skilja. Men jeg halt det torført at fylja. Vi mennesker vi tar ofta ho at søke okkar egna først. Jeg kjenner fra meg selv. Men jeg søker okkar egna og ikke at jeg kjenner okkur. Jeg søker først rydgjegods og at jeg kjenner okkur. At det er søkjast atur i okkar liv. Okkar gerandes deg. Enda kjøtt. Ta i hugsi rydgjegods og spurningen om hva rydgjegods er. Så hugsi øyla kjøtt, og tankene ikke mer for øyla kjøtt til Paulus og det som han skriver om dette i Rombraunen, kapittel 14. At nøkker av en indes versum, så jeg leser det fyrtikon. Rombraunen kapittel 14, og til fra vers 16. Her sier han, rydgjegods er ikke at ete og drekka. Nei, det er rattvise, frigjør og glede og i hele andan. Så sier han, han som tog tjene Kristus, taknast herren og er mennesken domligur. Lät jeg tog stevna etter tog som er til fri og oppbygging kvars annars. Rydgjegods er størst evne og snur seg om negv. Og negv som vi ikke har tog til å takke fram i det. Men rydgjegods snur seg mittlom anna om rattvise, om fri og glede. Hette er at jeg kjenner okk som høyra honom til, høyra til rydgjegods. Så gå tid, tar vi tåsa om hetta, at rydgjegods er suttjast atter i okkara løyve, at vi skulle gjøre hetta eller hatta, vi skulle strempe etter heson og heson, etter rattvise, etter fri og glede, så gjør vi ikke hetta for at bliva frelst, men vi gjør dette at vi er frelst. Høyra til rydgjegods, vi vil frelst, vi har trykva av Jesus Kristus, at han døye for okkara synder, og at han røys opp at Fernheim til feiren at gjør okkara en bostad til røyar, og ein dag skal han komme atter og takke okkara heim til søyn. Men at søkja rydgjegods daglige, og leta det suttjast atter i okkara løyve, okkara gerande stegi,
Hetta gera vi tui vid og frelst. Borgara skapur okkar i himlen, som Paulus sier til samkomna til det tryggvande og i Filippe. Vi våren pastor av Rydgjegods, og Paulus sier såleis til samkomna og i Kolosse. Han sier alt som til gera og i året etla versk. Gjerri til alt og i navnet Herrans Jesus komma, takkande gode feir vi hånden. Vi gjør dette som en takk. Vi søker fyrst rydgjegods, som mellom annan rattvise, frier og gled. Og vi lät dette suttjast atur i okkara løyve og gjerande steg. At alt som vi gjør og i året etla verste, da gjør vi alt i navnet Jesus som en takk til god for alt det og han hever og gjør for okkon som rydde gods suttjast atur og i okkara liv. Og Herren sikne årsut til okkon öll for sutt navnskuld og jeg fikk på om at enda òsnen. Så sier jeg, gå feir i himmelen, vi takkar deg for henda møvlegane koma saman og i det. Vi takkar deg for at to til stegar og lyfte her 2 eller 3 sauna i saman og i navn og tøynen. Her du mitt i middelen her. Takk for at du her. Takk for året som du giv i okkon. Takk for sangen her. Takk for at vi kunne bruka etter, vi kunne læra om hvordan veldig du her. Takk for nøyene, takk for frelsene her, og takk for at vi kunne læra om det her og hjelp okkon at søtja til fyrst her. At rydde gods, rydde tøyt, man søtjast atur og i okkara løyve. Vi lett hesa stevnene ut i nær hentur og sikna hana til okkon atlar. Takk fyrir og i tøyne navnet. Amen. Takk fyrir, Jan Magnus. Vi skulle nå røysast og synge en felles sang. Jesus skal få haksta høyer til nummer 390 i nødje sangbøkene. Attan av det av sunge kommer jeg hava nekra løysingar. Gjør så vel. Ja. Ja, Magnus sier at Jesus Kristus, hins halvaje Messias, lad dere kunne tilby han sammen ena for et rett. Stemmer jo. Jesus skal få haksta hejor. Vi
møtet kommet at enda, men Arvid, så det nekker som har tørv av forbønn, eller en samtale, så jeg Magnus, eller Anna her framme, i Østene, men har du noen som du har alle i dag, så endelig har sett det i samband med vidkommende. Tilbyr Østene om du hikker i strøymingene, at rinja til 21 halvtrus 45 til Svenninga Lofte, 21 halvtrus 45, om du har Østene bruk for samtale forbønn, har du ikke mulig hjemme, eller at du ringer til 21 78 4 til Jakob N. Olsen, 21 78 4. Så skal jeg si at attast, vi hinner endan av høtlene og missionsfellesskaper her i bor, så det ikke endelig høve til at det kan prate eller hitje hva vi har vise fram. Vi velkomna vidja til. Og så det møtene som er ødelust og heimasyn i ebenezer.fo. Her satt skreien for samfunnsstevna. Men nästa møte her klokkan 6 eller 9 i kvöld. Det er røysene teknmålstolka. Og så ungdomsmøte klokkan 12:30. Jeg skal løsne si at her badnafamilier til døylt av Suttjadikon, og i morgen av møtene klokkan 4 badnaansing oppe i Vittlingarsjali og og hatt. Her er vaksen til steder. Og det dere badn som ikke klarer å si det et helt møte, så det klokkan 4 i morgen badnaansing oppe i Vittlingarsjali. Og trappene onkel kanskje kjenner seg sin utryggan, men det mer stabila trapper attast og i hinn enden av høtlene, atrom til å være veløyt om det suttje onkel som hever Ebenezer kjelt i A, som kan vise det nå, og om det da tørva elevatorer. Og at enda så det nå 30 timer, så cirka til vi møtes atter her. Det er godt å se sånn jeg som mulig kom i atter klokkan 6, eller klokkan 9. Men nu er endelig høver at kanskje holde seg på en annan, og jeg sikker i at onker kanskje hever en avtale om en nåttra. Ebenezer-falskene hadde vært fein om at bjør det kunne hjem. Vi sørger atter stundeslige klokkan 6 i kveld.